Etter en tids sykdom døde forfatteren Johan Falkberget onsdag 5. april, 88 år gammel. Den ruvende Bergmannsdikters død skapte sorg på Røros, ja, over hele landet og langt utover landegrensene, hos de 10.000 som hadde lært hans usedvanlige diktning å kjenne. Ved den gripende begravelseshøytidligheten i Bergstadens Tsir var Falkbergets familie til stede sammen med landets fremste politiske tillitsmenn og selvsagt en stor del av befolkningen på Røros, som ville vise byens æresborger en siste oppmerksomhet. Studenter fra Norges tekniske høyskole sto æresvakt ved båren i sine bergmannsdrakter. Utenfor, i vårværet, sto flere hundre mennesker som ikke hadde kommet inn. De fulgte høytideligheten gjennom de oppsatte høyttalere. På tradisjonelt bergmannsvis ble båren ført til gravlunden på bakken ovenfor kirken. Her ble norsk diktningsnestor stedt til hvile.